Tore di fa ancora servito. Te ne marci le corso pure. Hai. Mi fa no so. No, altså nå er jeg lånt vekk, nauste, leikte vekk, da får jeg lite penger til tyskere. Største faenskapet som kommer til Norge. Og det støvsuger har båten i her, vet du. Du trenger ikke å leie gravmaskiner, de eter alt faen ifra Marabacchi og opp. Der ligger sånne her, der ligger og slurper til sin sneglehus. Altså, der er mat inn på Rema. Boing! Jeg fant det siste gang jeg låner vekk dette naustet til en eneste kjell. Klart han betalte noe med. 85 000 tok jeg for det, pluss moms. Og så sa de, ja da må de ha båt. Her sier jeg, her er båt. Kan dere hoppe oppi, det er 30 mann oppi denne der. Og så til de, denne her da, som sånne hjelpebåt. Der sitter ungene og bestemor og hele dritten. De sitter oppi her. Kosa seg, vet du. Og det renner etter himmelen, vet du. Men de skal fiske, de. Ha med seg hjem igjen. Pøy! Helvetes verk i føtter. Det verker og. Dere ser, jeg går ørlite lågt. Det er birken som har sett sine spor. Og jeg kjenner lite grann i føtter, for jeg sprunger 500 mil fram og tilbake til Lillehammer. Hei. Du ser det sommer. Nå er han jævla jammen ute. Er han? Nei, der ser du det, han fløde. Nei, der sier det altså før gamle folk at lager du unger på flødende sjø, så blir de rødhåra. Og til du når på fjøresjø, da blir de skalla. Så du ser nå omtrent hvor jeg har vært laga da. Laga på Marabacchi i 47. Hei, hei! Nei, faen, nå må jeg ha meg kvinn. Jeg er nødt til å ha meg kvinn. Nei, det er tepå. Altså nå, jeg skal være ærlig, nå har jeg tatt meg to dager sånn, at jeg er opparbeidet med sånn avspasering. Jeg kan egentlig avspasere i 52 år. Og nå har jeg tatt to dager, da, bare for ta birkengreiene. Jeg skal være ærlig, det tok litt grann det på. Jeg ble gående og styr og stelle, og så bommet jeg litt på han er TP, eller hva det er. Så jeg må drikke svelerør med sånn energinivå. Og jeg drakk så faen, og så det var 30 grader på Lillehammer når vi sprang der, og så suste jeg ned en kaffe, jeg vet, og der ble det en stor svele, hele magesekket, kan du si da. Og når du da skal drite, det er omtrent så drite ut en sånn bølgebleksplate, vet du. Det reiv og sleit i alle enda. Du snakket meg om tarmskyld. Jeg blødde nå så en, nei faen altså, blødde seg blodigle. Hele, det blir rønn blod ut av alt, men nå kjenner det begynner å gi seg til, men det er føtta. Du kan jo få se leggene etter denne her, jeg tror det begynner å gå makk i. Nei, du ser det, det er jævlig, altså. Det er væska og det er verket og pumpa ut, altså. Det er faen ikke vår så sår hud, da, sier jeg. Jeg var 15 år og oppdaget ikke å høre. Nei, han er låke, han er jævla låke. Du ser dette hvite som renner her. Altså, nå er jeg bare nødt til å få på igjen brotja, for måsene kommer med en gang og skal begynne å hakke, vet du. Og de er ofte litt sånn skjetne i nebba, de vet du, har med seg noen sykdommer nede av Brasil. Nei, du vet jo at når jeg var lite, vet du, har ikke så mye snop å styre i helgene, så da åt vi ofte skorve. Åt vi skorve, det var nydelig. Da har vi stien, vet du. Der ligger den. Den ligger fint her, vet du. Den er jævna fint, altså. Saken her. Nei! Så. Ja vel. Her har vi hatt en liten uheld, du. Er det mosa skitt? Ja! Og du smører meg til. Den var jævna skarp i svingen, altså. Ja, du ser, fuglene er helt galne, altså. Du ser, det er noe som Nei! Får ikke fisk med å sitte på land, vet du. Vi skal prøve. Hva i faen?
Jeg stiger, spøker det her inne, eller hva? Jeg stiger, kommer opp igjen. Rotene med alt, faen disse her. Nei, faen, her er så mye rot her. Men så tyskerne har pinnet vært oppe her med å rote. Noe var alt. Nei, vi får ta ned stien så ikke han her, feriemannen, blir aldeles galen, altså. Han er skikkelig galen. Hvor i faen han er sti? Han ferer ned her nå, da. For spøker du på dette? Hvor i faen skal komme herifra, da? Ødelagde i føtter, ødelagde i ryggen overalt der. Helsikkes greier også.